Ja, godt folk. Det var litt spesielt dette her å få sitte sammen med gode stavangerkjennere og folk fra gamle Stavanger i hest og vogn her, og komme til denne verdige Snopo som har vært her i mange år. Ikke denne da, men jeg kjenner jo godt den gamle som var her før. Jeg synes det er innstående at man ser verdiene i kulturen, og at det er så mange og setter pris på at noen tar fatt i disse tingene her, og egentlig holder det i hevd, slik at man opprettholder gløden og entusiasmen og ja, de kulturelle verdiene, kan du si, som ligger i dette området her, og spesielt i innfallsporten her til gamle Stavanger. Nå ble jo den gamle Snopo da nedlagt for noen år siden. Heldigvis så noen andre muligheter da, på Kolnes. Og vi har fått en utmerket nå butikker på samme sted, og med samme innhold, og forhåpentligvis så vil bli minst de samme kvaliteter som før. Så det er bare for oss da som slutter opp om det, slik at han kan fortsette her. Så vil det da også ytterligere bli mer aktiviteter innover her. Lendesnopa, det trenger jo mest ikke å si så mye mer om. Vi ligger nå her i Lendelunden, denne snopa, og det er jo en veldig fin park litt her. Og Lenden, han hadde jo sin spesielle historie i Stavanger, og alle dere kjenner godt til han, og hva han betydde. Det var også en kulturinstitusjon, for ikke minst for barn. Og da vil jeg bare ønske Kolnes lykke til, og gamle Stavanger var med ord i spissen, som også har vært gode bidragsytere og støttet opp om dette her. Og da er det en glede for meg å foreta den offisielle åpningen, og da stiger jeg ned fra mitt gode sted. Og skal da foreta... Det er jo helst å være det norske flagget, men... Det er skikkelig gammel god saks som vi da skal klippe med. Og her vil jeg klere Lendesnopa for åpnet. Altså, vi i Lendesnopa er jo veldig interessert i den snopa også. Alt det som kan ha med Lende å gjøre, det er festlig. Og jeg synes jeg skal få Lende for hans vegne. Gratulerer med denne musikken og håper alt godt for fremtiden. Og de skal få lov hvis de vil ha Lende selv hengen sin musikken. Det er veldig godt inn i det. Da, noen år siden. Men sånn var han i virkeligheten. Jeg får lov å overrekke det bilde. Jeg hadde en aksje også på posten. Den ligger sin i butikken. Som et lite synlig bevis på vår takknemlighet for at vi har gått i gang med dette. Jeg tror det blir en suksess. Ja, det er klart. Oi, ja, det er klart. Hvorfor er det ikke noe?
Hei og velkommen til Det kulturelle alibi. I dag er vi på aktivitetsdag i Gamle Stavanger, og det var en stor suksess i fjor, og jeg går ut fra det blir en like stor suksess i år. Det er nok dessverre ingen suksess fra ATVs side her på aktivitetsdagene, der kamerastativet vårt knakk, og det førte til en del uheldig kameraføring. Nå står jeg her med lederen for Hermetikkmuseet. Og jeg lurte på, er det like stor suksess i år som det var i fjor, dette med Stavanger-dagene? Jeg håper jo at det skal bli det i løpet av dagen. Nå er det jo tidlig ennå, men av den tilstrømmingen som du ser ut forbi og i Gamle Stavanger, så ser det ut som at folk finner veien ned. Det ser absolutt ut til det. Ja, regn er ikke noe hindring. Nei, det er klart at det legger vel en viss demper for de uteaktivitetene, men i og med at mange av husene i dag er åpne, så skulle ikke det være et så stort problem i hvert fall. Så jeg håper at folk vil trekke det gamle Stavanger også i dag. Og så kan dere jo ta oss og begynne å lage pillefygurter av deg. Hæ? Å få noen av farene eller morene her nå til å lage pillefygurter for dere. Så vi ser hva for noen av de som er flinkest. Kanskje stå med mat i hendene nå, hiv maten i fra dere. Du må ikke stå og grine. Ja, vi kan få posen. Ja, nå var det tomt. Og nå trodde dere at det var slutt. Ja. Vi tar frem den neste bodde da. Nå er det de sjeldne. Nå er det de sjeldne. Er de med å sove og bytte av til oss oppe på museet nå? Se på de der etter. Bue og en pekke. Og cirka 1922 er den derifra. Så nå, jeg tar en av de der fra Bue nå. Der ligger han. Nå gjelder det å fylle av gått. Hva skjer? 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 Hva Jeg tar litt høy på den. Nå har jeg lagt den i premie. Takk. Puste fra Buøy nå. Ja, jeg går fra Buøy. Det er jo 400 hjem. Det er alt for nærme. Nei! Nå kan du lyke! Du svinke! Det må vi hjemme. Det er bra! Ja. Ja vel, nå må dere vise da at dere kan lage pillefygurt der også. Oi. Kan jeg ha det? Ja vel. Det var ikke så. Og det er ikke den retningen.
noe forhold til Edison fra før, sånn at du samlet på dem når du var liten? Så... Ja, jeg gjorde det. Når jeg vokste opp inn i Østre Bydel, sånn at der var det jo masse hermetikkfabrikker og mange som samlet. Og jeg husker godt når de sto oppe i loftsvinduen og hevde de ut i Nymansveien og sånn, så sprang vi og skulle ha fatt i Edison. Ja, så du har samlet på dem du også? Ja, men det er lenge siden, og det var ikke så voldsomt mye, men jeg har vært borte i det. Så du har hatt en slags tradisjon med dette? Ja, ja.